Som dyslektiker liker jeg at jeg kan snakke med Google Bard. Det er sånn at når jeg går i Google Bard og trykker på denne mikrofonen, så spør datamaskinen meg første gangen jeg bruker den om jeg vil tillate jeg bruker mikrofonen, og jeg må trykke tillat. Jeg ønsker å få tips om hva jeg skal spise til middag. Så trykker jeg på at den skal komme opp med det forslaget som skal genereres. Nå kan jeg gå inn og få Google Bard til å lese opp dette for meg ved å trykke på denne høyttaleren som heter Lytt. Her er noen tips til hva du kan spise til middag i dag. Enkle og raske middager, innbakte pølser med revet ost, kylling med pasta og pesto, fiskesuppe, omelett med grønnsaker, pasta med tomatsaus og ost. Jeg ønsker fiskesuppe. Kan du gi meg en oppskrift på det? Også her kan jeg selvfølgelig få lest opp ingrediensene. Kremet fiskesuppe med laks. Ingredienser: 2 SS smør, 1 løk, finhakket, 1 gulrot, i biter, 1 halv fennikel, i biter. Jeg går ned og spør enda en gang. Kan du hjelpe meg å lage en innkjøpsliste til denne retten? Vi er 4 personer i familien. Og som alle andre språkmodeller så får jeg et godt svar tilbake igjen. Det som jeg synes er fint i Google Bard, det er at du både kan snakke inn og få opplest teksten på skjermen. Det kan du foreløpig bare i appen til ChatGPT når denne videoen blir laget, ikke i nettversjonen.